reiser, raser i opplevelser omkring et mareritt. Følelser forsvinner i min fantasi. Neon og drømmer de med meg til vanlig. Vet ikke lenge hva dette en sinnssyk drøm eller virkelighet. Jeg ser ting I sort av et setting som totalt morbid. Jeg gjemmer meg I et tømmerlig langt vekk I fase psykiatrisk.